Hei og velkommen til Simba. I Simba har jeg vidt om Jesus og søver biblene og kan ta mest for dere i dag. Jesus, han fortalte ofte luktelser, og i dag fortalte også høyre luktelser. Jesus, han brukte luktelser for at vi skulle skilje bedre i meg, så kanskje jeg synes det ringte å skilje. Og akkurat det her luktelser, han fortalte en øyne ferien at han var sammen med noen folk som noen andre folk hilde at det var slett ikke verdt å være sammen med. At Jesus burde seg ikke sammen med folk noen. Så helt vi sammen vi åkken til at vi er så gode mennesker, så tog på Jesus vi sammen vi åkken til det. Men så fortalte Jesus dem at det her lyktelse. Og en affær, så var det en hyre. Og en hyre som har 100 seier. Og hyren passer ordentlig vel på alle seierne. Han gav dem mat og sørte fyre høyt og noe å drekke. Og tjekk rundt, vet du, om så det kom til alle forskjellige gode støyene. Og så holdt de og nåttene, så førte de atter til her som de svøv. Men da øyne ferien tok om atter, da fant de av at han manglet øyne seier. Han har bare 95 seier. Og det klarer jeg hyren slett ikke at øyne seier manglet. Til så var han utgangs til han pure øyne som atter. Så hyren fører sted, at løyte etter sin øyne seien. Han tjekk lunsje, og han tjekk nekva stjerne. Og han løyte jeg. Han rønte jeg ikke alle stjerne, men det tok lenge tog for han finne seien. Men til enda fann han seien som han manglet. Og han var simpelthen så glad for han tok seien og bæret han hjem. Og han var så glad for å funne han at han prøvde i øtlen som han kjente til en større fest. Til seien som var borster for å komme etter nå. Jesus fortalte til lukkelse for vi skulle skilje at han elsker øtfolk. Til Jesus, han er jo videre å skape øtfolk og han elsker øtfolkene. Tror vi han gjerne vil se ham i øtlen. Så selv om man kanskje ikke gjør det og spurt, for ikke man kanskje har sagt noe som ikke ordentlig passer, eller beaktale ångren, kanskje har man tids noe som ikke ordentlig øyer. Men så elsker Jesus det allikevel. Og han elsker meg, elsker noen øl, og har kalt løsene noen til å elsker noen annen. Tror ikke noen vidt øyne holde fest, til at hyrene har vel gjerne finne noen. Jesus, han elsker noen, og han elsker løsene høyre noen, da vi bier til han. Og i det har vi tids en bønekasse vi. Her er et mulig ting som jeg ångte brudet til at jeg skal bia til at det kunne hjelpe meg via bia. Det som jeg får bruke i dag, det er så lyd til trækrosser. Vi ångte til at jeg bia, så kan ångte jeg sende ringt via at konsentrere meg om det. Det er kanskje, hvis jeg bare bia inn i høyden av meg, så glemmer jeg at jeg var gang via bia. Og begynner å huske meg helt annet. Men hvis jeg ångte halte også i håndene med en bia, med en annen kross, så minnes jeg bare til at jeg var gang via bia. Og tog for jeg halte uen, men jeg bia i dag. Det var godt. Takk for at du elsker dere. Og takk for at du vil finne dere. Takk for at du løyde etter de museene som borste vil si. De som ikke kjenner til. Og takk for at du også vil bruke dere til at kunne fortelle andre om det og vise andre den kærligheten som du vil dere. Hei, hva? Tusen mest i himmelen. Høylagt vær navn tøyt, kom rujt tøyt. Vær vilje tøyn, som i himmelen søger. Djeva kun i det, og her daglige brei. Og fyrtje okken sinter okkara, så som vidt øsne fyrtje og tøymon, møter okken sinter. Løy okken ikke frøstinger, men freds okken fra de ytla. Tøy og tøyt i rujtje, valde og høyren. Og atle æver. Amen. Vidt så just.